Eieren i den kroatiske klubben Dinamo Zagreb er det en kan kalle litt av en karakter. Zdravko Mamić begynte å få fotfeste i klubben allerede på 80-tallet og har siden den gang vært innblandet i flere kontroverser. Blant annet blir han i 2009 saksøkt av tidligere Dinamo Zagreb-spiller Eduardo da Silva etter at det kom frem at sjefen selv snekret sammen en kontrakt som sikrer han 50% av lønnen hans ut karrieren. Og etter det kommer krisene på rullende band. Han feirer Champions League-seier med nazihilsen, blir utsatt for mordforsøk, og han truer flere journalister med vold etter kritiske spørsmål rundt lederstilen hans. En lederstil som har fått han dømt for korrupsjon, spelfiksing og pengevasking. I 2018 topper det seg da Kroaten igjen må dukke opp i retten sammen med blant annet Real Madrid-stjerna Luka Modric. Sistnevnte blir frifunnet for å gi falsk forklaring fra vitneboksa. For vår hovedperson, Mamić, går det ikke like bra. Og han blir dømt til 6,5 års fengsel for flere lovbrudd. Mamić er ikke interessert i et liv bak lås og slå, og tek første fly til nabolandet Bosnia, som selvsagt ikke har utleveringsavtale med Kroatia. Så selv om det er fangruppa Bad Blue Boys som er berykta for si slåsting, spørs det om det er en annen kroat Kjetil Knudsen bør være obs på når Bodø-Glimt inntek Zagreb. For Mamić har vist mange ganger at han ikke er redd for kamp, som her mot tidligere splittspiller Ivo Bego etter at Dinamo Zagreb slo Hajduk Split 2-0 i 2014.